Det ser ikke ut til at dagen i dag blir den store dagen for integreringsdebatt, basert på forslaget fra Fremskrittspartiet. Når Høyre ikke har valgt å støtte det, så er det flere årsaker. Den ene årsaken er jo at selve forslaget i seg selv, der Stortingets presidentskap nærmest skal gå i forhandlinger med regjeringen og oppnevne en kommisjon som skal få oppdrag å utforme ny politikk, etter vår mening er i strid med Stortingets forretningsorden, der en oppnevner granskingskommisjoner, og ikke kommisjoner som utarbeider ny politikk. Det ville være en konstitusjonell nyvinning i så fall, hvis det skulle blitt vedtatt. Så er det da det som andre har vært inne på, nemlig at vi nettopp har fått to, i hvert fall, om ikke tre, men i hvert fall både Brochmann-utvalget og Kaldheim-utvalget sine svært fyldige NOU-er, som nå statsråd Lysbakken og hans departement har lovd at de skal komme tilbake med en stortingsmelding om. Og det ser Høyre fram til med forventning, for jeg tror det er riktig å si at Fremskrittspartiet også har i sitt forslag en del problemstillinger som vil være naturlig å drøfte da, og som Høyre absolutt er innstilt på å gå i dialog om. Det som jeg får et inntrykk av når en både leser forslaget og hører innspillet fra Ørsal Johansen, er jo at mye av dette dreier seg om da den minste gruppa av innvandrere i Norge, nemlig asylsøkerne, som da har kommet til Norge og fått opphold. Høyre har ved flere anledninger, og jeg vil også benytte muligheten nå til å slå et slag for at det vi virkelig trenger mer kunnskap om, det er den store gruppa av arbeidsinnvandrere som nå kommer til Norge. Vi hadde en stor integreringsdebatt, eller det var en distriktspolitisk debatt på Voss, under DUs 50-årsjubileum, Distriktenes Utbyggingsfonds 50-årsjubileum, som da Navarsete da kalte 50-årsjubileum for norsk distriktspolitikk, der det jo kom fram at uten arbeidsinnvandrere så stopper Distrikts-Norge. Det var blant annet ordføreren fra Fremskrittspartiet i Austevoll, Njåstad, som poengterte det, at de gjorde alt de kunne for å legge til rette for at arbeidsinnvandrere skulle trives og bli i Austevoll kommune, fordi de var helt avhengig av deres arbeidskraft i fiskeindustrien. Det samme har jeg selv opplevd på Frøya, der det er 430 ansatte på SalMar, 400 av dem er utlendinger, de aller fleste fra Øst-Europa. I Drammen og i landet for øvrig så ble befolkningsstatistikken nettopp lagt fram. I Drammen så er vi veldig stolte av at vi har en høy folketallsvekst, vi ønsker å ekspandere. Men det som er interessant å se nå er at siste kvartal så er antall nordmenn eller folk med norsk statsborgerskap som har flyttet til byen 80, og det er 600 med utenlandsk statsborgerskap som har flyttet. Og de aller fleste av disse igjen østeuropeiske arbeidsinnvandrere. Nå har vi også en finanskrise i EU som gjør at det er varslet at folk fra Sør-Europa kan tenke seg å komme til Norge for å jobbe. Så min utfordring til Lysbakken er at i forbindelse med det varslede stortingsmeldingen om integrering, at vi også begynner å se på arbeidsinnvandringen. Hvordan utnytter vi i en positiv forstand den ressursen og kapasiteten disse menneskene har. Det er mange med høyere utdanning som da kommer til Norge for å jobbe i yrker med langt mindre krav til fagkompetanse. Hvordan kan vi få benyttet oss av den arbeidskraften i for eksempel distrikter der det er vanskelig å få kompetent arbeidskraft? Så Høyre vil ikke støtte forslaget fra Fremskrittspartiet nå, men ser fram til en bred integreringsdebatt i forbindelse med stortingsmeldingen som Lysbakken har varslet.